Det er godt at det finnes tømmer ennå i verden, og velteplasser nok ennå. For det er en stor fred i tømmeret, og et stort lys i det, som kan skinne langt inn i kveldene om sommeren. Det er god trøst i bråte røyk og i god kvae, som trenger ut i store perler, dypt inn i skogene. Lukten av tømmer minner om søt valmue og korn. Det er godt det lyser av tømmer nok på moen ennå, ved Ångermannelven og Deep Creek Columbia, som en slags søle etter solstrålene rundt om i verden. En sovende styrke på jorden, en hemmelig kraft som skal vare i slektledd, nesten som jern. Det har brødets farve og kvinnekroppens, og den skinnende viljen i seg som kanskje kommer fra stor kjærlighet. For tømmeret er en del av den store våren i verden. Det kommer fra kilder som ødeleggeren ennå ikke har nådd. Det er de store elvene som tar seg av det. Er det en elskov mellom treets kraft og vannets? De fører det sakte rundt store nes i en stille rytme som minner om dans. Det er disse ting stjernehimmelen er satt over. De dødes ensomhet, ungdommens mot og tømmer som føres langsomt av sted på store elver.